President, jeg vil takke forslagsstillerne for et konstruktivt og godt forslag, og kanskje ikke så rart med tanke på partiene som står bak, men også komiteen for et minst like konstruktivt arbeid i saken. I forslaget løftes to viktige problemstillinger. For det første, hvordan vi kan legge til rette for at det så raskt som mulig kan etableres flere fiberkabler til utlandet, blant annet fra Norge til Storbritannia og Tyskland, og i tillegg en strategi som beskriver hvordan myndighetene kan legge til rette for ytterligere etablering av grønne datasentre i Norge. President, Høyre er opptatt av både det å få flere uavhengige fiberforbindelser til og fra Norge, og hvordan vi kan få etablert flere grønne datasentre. Altså, vi trenger god kapasitet til konkurransedyktige priser, robuste og sikre forbindelser, og en mulighet for å tilby skreddersydde løsninger eller såkalt mørk fiber. Dagens moderne samfunn er helt avhengig av disse datamotorveiene som fiberkabler representerer. Ikke minst fikk vi demonstrert det på Svalbard, som komiteen nylig besøkte. Der blant annet Ny-Ålesund er påkoblet med all sin avanserte forskning, og for dem og for Longyearbyen med forskning, utdannelse og reiseliv som viktige næringer, ble dette sett på som et klart konkurransefortrinn. President, Norge er i hovedsak knyttet til kontinentet via Sverige. I tillegg har vi 3 hovedforbindelser med fiberoptiske sjøkabler. Det er også viktig å merke seg at behovet for gode fiberforbindelser ikke nødvendigvis er knyttet til grønne datasentre. Andre næringsaktører og samfunnet generelt vil ha nytte av disse investeringene. Høyre er derfor svært komfortabel med å stå inne i flertallsforslaget som ber regjeringen legge fram en sak om så raskt som mulig etablere flere fiberkabler. Det er flere aktører, både statlige og private, som kan ha mulighet til å bidra her. Det andre forslaget Høyre stiller seg bak her i dag, er å be regjeringen legge fram en strategi for etablering av grønne datasentre i Norge. Vi har et svært godt utgangspunkt med kaldt klima, godt fagmiljø og rikelig tilgang på ren og fornybar kraft. Og regjeringen har jobbet aktivt for å få etablert slike sentre, og det hjelper sikkert godt med at elavgiften for datasentre over 5 megawatt ble redusert fra 2016. Norge har et overskudd på kraftproduksjon, og datasentre kan bli viktige for landet vårt på samme måte som annen kraftkrevende industri har vært og fortsatt vil være viktig. Vi må utnytte de konkurransefordelene vannkraften representerer, og derigjennom bidra til grønn vekst i Norge. Og ikke minst vil det åpne seg muligheter i de distriktene som befinner seg nær kraftkildene. Det offentlige har et klart potensial på koordineringen av datalagringsbehovet sitt, og det står en samlet komité bak et forslag om å legge til rette for det. Digitaliseringsprosjektet i det offentlige, som er initiert av statsråd Sanner, gjør heller ikke behovet mindre for datalagring i fremtiden. Og så til slutt, president, noen ord om forslag Høyre ikke stiller seg bak i dag. Høyre tror ikke på at det er en god idé å fjerne grensen på 5 megawatt for redusert sats på elavgift. Tanken bak reduksjonen var jo akkurat å tiltrekke seg de store datasentrene, type Facebook i Luleå, som er anslått å gi 4500 arbeidsplasser i et 10-årsperspektiv. Ved å sette en slik grense gir vi et tydelig signal ut i markedet. Det er også flere forslag som adresserer krav om varmegjenvinning ved etablering av datasentre. Og med tanke på all den varmen slike sentre produserer, så er jeg overbevist om at aktører i næringslivet vil gjøre grundige vurderinger om dette selv, og de vil etablere varmegjenvinning der det er fornuftig og økonomisk lønnsomt. Og det er ikke sikkert de trenger et storting til å fortelle dem det.